Uansett og fukttransporterende og godt tøy som en har på seg, så blir en alltid klam og svett, selvfølgelig, på de lange turene, spesielt hvis en går litt ekstra i motbakker eller kjører litt høyt tempo. Noe som jeg har funnet veldig praktisk, det er å alltid ha med seg et ekstra par med tre ting i sekken. Ekstra par med hansker. Ekstra par med luehals, og ikke minst ekstra lue. Enkelt, kjapt og greit å skifte, og ikke noe som blir kald av å skifte heller. Jeg kunne jo for så vidt tatt med meg ekstra ulltrøye, for den blir jo også fuktig og bløt på en sånn tur, men det er litt mer stress å skifte, og en kan bli kald mens en skifter også. Men det å skifte luehals og få tørt og godt nerver i nakke og hals, det er enkelt og greit, og luehansker er også praktisk å ha med seg. Så et lite turtips for de som ikke har lyst til å fryse på de litt lange turene.